Non, forcément. Mais... comme ça, il me passe pas. Non, mais il est quand même. Ah, Sonia. You need to tell me, bitch. Sorry, men det var nok så bra. Jeg bare følger meg rundt det som jeg skal. Den flammen der føler jeg Du lander den der selv. Jeg må ta en suplex på det. Det skal ikke, du, det skal ikke være gøy. Det skal være litt vanskelig. Men jeg kan ikke litt sånn filmen. Ja, det er det som gjør mye mer teknikk. Eskil wants to join. And he's going for the RKO. Oh. Oh. Did he break his neck or something? Oh. Oh. I'm a good cameraman. And then we'd film his little wiener man, and yes, you know what? Spear. Uh-oh, this is gonna hurt. Ouch. More chill. Det ser nesten ut som når du koser deg bedre på denne gruppa enn den andre, Eskil. Hæ? And the arm is so slack. No, now it's switching sides. Ah. Dette gjør vondt, altså, folkens. They can feel it. Og jeg skulle ikke ha på hans letteste. Oh. And then he's going for the... He's going for the label. Frog splash er enda bedre egentlig, men ok. Ta en frog splash, ta en frog splash, den fortjener han. Skal du hvem var hvor? Hæ? Hva du gjør på meg? World's strongest slam. Hele veien gjennom. Som er som en diving clothesline.
Du vet ikke selv, Øyga. Ta en nidro. Du tar en liten rull på slutten. Lide med å hoppe, du er så jævla tung. Jeg synes den pedigreen på meg var fin. Skal vi stå på filmen og se hvordan den var? Ja. Ja, hvordan lagret? Hvordan lagret? Hvordan lagret? Bare trykk på den.